god kveld alle sammen. Har vi en sånn laserpeker eller noe sånt? Eller en sånn pekepenn? Det er fint. Det er supert. Kjempebra. Ja, jeg skal presentere vurderingskomiteens råd og anbefalinger som for parallelloppdrag Steinkjær sentrum. Og mitt navn er Mikael Lye, og jeg jobber i Bylivssenteret i Norske Arkitekters Landsforbund. Og jeg er også selv arkitekt av profesjon. Og bare kort om Bylivssenteret. Vi bistår små og mellomstore kommuner med by- og stedsutvikling for å få til bærekraftige og vakre omgivelser til glede og nytte for hele befolkningen. Og for å få til dette så bruker vi parallelloppdrag som metode, hvor medvirkning og et bredt folkelig engasjement i prosessen står sentralt. Og jeg har vært så heldig å få lov til å bistå Steinkjær kommune med dette. Og for det første er jo Steinkjær en fantastisk by å få arbeide med, både ut fra sin rolle som bygdenes by, sin unike landskapsmessige beliggenhet, på et elvedelta ut mot fjorden, byens dramatiske krigshistorie med gjenreisningsplanene til Sverre Pedersen, som på mange måter er byens arkitektoniske DNA, som et av teamene så vakkert sa det. Den godt bevarte gjenreisningsarkitekturen på sørsida og nordsida, Kongens gate, torget og den fantastiske kirken dere har. Her er det så mye inspirasjon for en arkitekt å ta tak i. Og det har da også de tre arkitektteamene gjort. Og her ser vi dem fra venstre, Asplan Viak, og så har vi vår kjære byantikvar, tidligere byantikvar Robert Øfsti, og Nordic Office of Architecture i midten, og et ungt team bestående av tre kontorer, Sanden, Hodnekvam og Kot, Edith Atelier. Steinkjær kommune laget en meget god strategisk bestilling og fikk inn over 19 forslag fra landets beste arkitektkontorer. Og dette her var rekord helt til det var et parallelloppdrag på Nesodden nå nylig, og der kom det inn 22. Grunnen til at det kom inn flere der er fordi at veldig mange av kontorene er Oslo-basert, og det er kort reisevei, og de får samme honorar om de er på Meløy, jobber i Meløy eller Steinkjær, de må bruke av egne midler for å reise hit. Men altså 19 stykker ville komme til Steinkjær og bidra. Og det kommunen ønsket å få nærmere belyst i parallelloppdraget, det var grønn mobilitet, handel og byliv, boliger, arbeidsplasser og sambruk i sentrum, nyetableringer og arealutnytting, gjennomføringsstrategi og utbyggingsetapper. Og bare litt kort om parallelloppdrag, altså det ligner på en arkitektkonkurranse, men her kåres det ingen vinner. Kommunen kan derfor velge fritt fra arkitektenes materiale og kombinere de ideene på den måten som kommunen selv finner mest hensiktsmessig. Så det er på mange måter en skattekiste som ligger der for dere i fremtiden. For å på en måte komme med en anbefaling, så blir det satt ned en vurderingsgruppe med en tverrfaglig sammensetning, hvor også hvor fylkeskommunen er med, hvor Bane Nord er med, altså de eiendom og så videre, alle som på en måte kan ha synspunkter og viktige føringer for hvorfor dette eller hint kanskje ikke er så praktisk og lar seg gjennomføre.
Og vurderingsgruppens innspill, den er nedfelt i denne rapporten som dere har fått foran dere, i form av 10 råd for utvikling av Steinkjer sentrum. Og dette dokumentet vil være en felles referanseramme for det fremtidige planarbeidet og utviklingen av Steinkjer sentrum. Det er et felles visjonsdokument og har form som et handlingsprogram. Så det skal ikke låse noen ting, men det skal gi alle den samme bakgrunnshorisonten og forståelsen av at det er denne retningen vi vil, det er her målet ligger der fremme, og hvordan vi praktisk gjør det, der veien dit, den må man ta underveis. Og det er dette dokumentet jeg skal presentere for dere nå. Bare litt mer om selve parallelloppdraget. Altså det som er så unikt med parallelloppdraget som arbeidsmetodikk, er at man får frem en idémyldring som tradisjonell, rasjonelt planarbeide ikke kan tilrettelegge for på samme måten. Parallelloppdrag som metodikk går under betegnelse kreativ planlegging ved å få utenforstående arkitektteam til å vurdere byutviklingen, oppnås kreative forslag som er uavhengige av tidligere vurderinger og opplevde begrensninger. Men ikke bare er det idémyldring for arkitekter, det er også en inkluderende prosess hvor innbyggerne selv får delta og spille inn sine meninger. Og det er jo mye lettere for innbyggere flest å forholde seg til konkrete visualiseringer tidlig i prosessen før selve planarbeidet har begynt. Fordi i tradisjonelt reguleringsplansarbeid er såpass abstrakt at man som regel, som innbygger, ikke får det med seg før det er vedtatt og det kommer bilder av fremtidig bygg i avisen, men da er det jo også for sent. Så med en gang man ser noe konkret, da kaster jo alle seg på ballen. Men først litt om prosessen som har vært kjørt av Steinkjer kommune, og den har vært forbildelig på alle måter, og det vil jeg komme tilbake til. Først var det et oppstartsseminar som ble avholdt 28. og 29. januar på Innokamp, og her møtte de 3 utvalgte arkitektteamene innbyggerne og fikk gjort seg bedre kjent med Steinkjer. Folkemøtet på InnoCamp var veldig godt besøkt, og det var 3 svært fornøyde team som dro tilbake dit de kom fra for å gå løs på oppgaven med de innspillene de fikk fra alle som har møtt opp. Midtveisseminaret, en måned senere, da hadde arkitektteamene jobbet på spreng, og gledet seg til å presentere sine første ideer for blant annet vurderingskomiteen, Steinkjer Ungdomsråd og andre. Og hovedpoenget var å gi teamene respons på sine foreløpige ideer, slik at de som hadde vært der på oppstartsmøtet da kunne se om de hadde tatt den retningen som de så for seg, eller om det var på tide å si, nei, vet du hva, nå er dere litt på villspor, ta og snu i en annen retning. Og det var mange innbyggere som kom på rådhuset den 3. mars for å møte arkitektene. Det ble et arbeidsmøte. Folk satt med kart og tusjpenner rundt småbord i denne salen her. Og arkitektene sirkulerte, og diskusjonene ved bordene, de blomstret. Så var det selve sluttseminaret. Da hadde jo koronaen rammet Norge, og det er jo den største pandemien siden spanskesyken på begynnelsen av 1900-tallet. Og plutselig så kunne vi ikke ha noe folkemøte. Teamene kunne ikke komme til Steinkjer og presentere. Og allikevel, administrasjonen i Steinkjer heiv seg rundt lynraskt. Et av de yngre teamene fant på det at man kunne, hvorfor ikke lage en avis til alle innbyggerne, så den gikk ut et bilag i 4000x. Til alle som har Steinkjer-avisa. Teamene spilte inn presentasjonene sine, som ble kjørt for de som skulle se den. Administrasjon og vurderingsgruppe.
Og samtidig som de var arkitektene var tilgjengelige på Teams for spørsmål. Så det var utrolig fleksibelt og smidig løst, og arkitektene har meldt tilbake til meg at de er så fornøyd med hvordan parallelloppdraget har fungert her i Steinkjær. Det er nemlig ikke gitt at det er det samme i alle kommuner, men jeg skal ikke nevne navn her. Så vurderingskomiteen legger frem 10 anbefalinger til kommunen, og dette er da tilrådninger på et overordnet nivå og peker ut en retning. Det anbefales at rapporten blir lagt til grunn for videre planarbeid og arbeid med konkrete tiltak og prosjekter i Steinkjær sentrum. Og bare ta dere raskt gjennom de 10 punktene. Kommunen må være en drivkraft i byutviklingen i samarbeid med andre aktører. Steinkjær by må videreutvikle sin identitet, fortett med kvalitet, mer variert boligtilbud i sentrum, prioritere grønn mobilitet, parkering for fremtiden. Kollektivknutepunktet må bli en møteplass som knytter sørsida og sørsileire sammen. Det som bidrar til byliv må legges i byen, koble byen til fjorden gjennom sørsileire, styrk kontakten mellom sørsileire og nordsileire. Jeg kommer inn på disse punktene enkeltvis, men først bare noen generelle betraktninger som kan være interessant, sånn at dere har et sånt helhetsbilde. Når vi ser på Steinkjær, så har du gjenreisningsbyen til Sverre Pedersen, som strekker seg over sørsida og på andre siden av nordsida. Jernbanen adskilte byen naturlig fra fjorden. Etter hvert så fylte man opp sørsileire og nordsileire, og det utviklet seg næringspark her. Og dette her er noe som jeg kanskje litt flåsete sa i intervjuet i dag, men som er et poeng, altså at dette her er på mange måter Steinkjærs tekniske rom, og alle byer må ha et teknisk rom. I Oslo så har du Groruddalen, og dette her er et velfungerende område. Amfi er jo et av landets mest vellykkede kjøpesentre. Men problemet i forhold til byliv er jo at det er 100% bilbasert. Og så det som var ønsket og bestillingen var jo hvordan koble disse to bydelene sammen, og sørsileire og nordsileire også, slik at det ikke ligger som isolerte satellitter, og hvilke ingredienser må til for å transformere dette området og fortette. Hvordan bør man fortette i byen? Og jeg synes en sånn prinsippskisse fra Nordic viser det ganske bra, egentlig. Akkurat det jeg sa, hvordan den jernbanesporet klipper sørsileire bort fra sørsida, unnskyld. Og hvordan sjøfronten også er klippet vekk som opplevelse fra byen, mens Steinkjær har gjort utrolig mye fint langs elven her og åpnet opp både for nordsida og sørsida mot elven så langt. Så i praksis så beskriver Nordic sentrum som disse to stiplede linjene. Hvis dere ser på et kjappe skill, sånn er det de ønsker at Steinkjær sentrum skal bli. Og da kommer denne nåla og syr sammen sørsileire og sørsida, og åpne opp mot fjorden og la det grønne binde sammen. Det er liksom et sånt hovedprinsipp. Asplan Viak har en litt mer emosjonell tegning, men så sier akkurat det samme. De la fjorden komme inn på sørsileire, og ser sentrum av Steinkjær som dette området her med stasjonsplassen. Og altså, selve hjertet er jo torget ved kirken. Så til første rådet. Kommunen må være en drivkraft i byutviklingen i samarbeid med andre aktører.
Kommuner som lykkes ved å være aktive samfunnsutviklere, kobler ulike sektorområder sammen og har et helhetlig og langsiktig grep på arbeidet. I tillegg spiller de på lag med innbyggere og lokalt næringsliv. Jeg skal ikke gå inn på enkeltpunkter her, men kan si at de i dette programmet er helt i tråd med hvordan Steinkjer kommune på en forbilledlig måte har tatt initiativ til dette gjennom eksempelvis Bolyst og Bylab, og dessuten hvordan kommunen har tatt sitt ansvar som strategisk eiendomsutvikler. Jeg tenker da på O2-tomta, skolen, plassering i sentrum, restaurering av samfunnshuset og kulturhuset som er under oppseiling, blant annet, og alt er lokalisert i sentrum. Alt dette er gjort riktig. Og som ikke dette her er nok for å realisere visjonen i parallelloppdraget, har Steinkjer kommune allerede tatt grep. I formannskapet 10. september ble det vedtatt å etablere et kontaktforum med tre folkevalgte, tre fra administrasjonen, og samt Gårdeierforeningen, Sentrumsforeningen, Næringsforum, Næringsselskapet Amfi og Ungdomsrådet. Det er jo utrolig bra, Steinkjer. Veldig bra. Dere har virkelig all grunn til å være stolte av dere selv. Dere er så i siget. Så den som har en idé om at trøndere på noen måte er trege, de må bare komme til Steinkjer og få det motbevist, altså. Punkt 2. Steinkjer by må videreutvikle sin identitet. Og hva legger vi i identitet? Jo, det er jo kvaliteter som er unike for et enkelt sted, og som ikke på en måte er generelt. I dag bygges det så mye generell arkitektur, eller generisk, som man sier, når man skal si det litt mer sånn fint, generisk arkitektur som er lik over hele landet, som alle kommuner bygger klin likt. Men Steinkjer har fjorden, det har landskapet, jordbrukslandskapet som rammer inn byen. Man ser kornsiloene som flotte industrimonumenter i byen, og så selvfølgelig bygningstypologien som er spesifikk for Steinkjer, og da særlig spesielt gjenreisningsbyen. Og den grammatikken den representerer, med farver, med murpuss, med kvartalstrukturen. Så den identiteten er viktig å ta vare på. Det gjør Steinkjer til noe annet enn alle andre byer. For tett med kvalitet, da er rådene sats på 10-minuttersbyen, altså for tett i det som kan nås i gangavstand av sentrum, for tett med kvalitet og for tett differensiert i forhold til hvor i byen man er. Dette er jo gjenreisningsbyen, så her foreslår man at man kompletterer eksisterende strukturer. Altså her er det kvartalstrukturen som gjelder, der hvor disse ikke er ferdigbygget, så ferdigbygger man den nennsomt. Man forholder seg med høyder og volymer som er i tråd med den grammatikken som allerede ligger der, og et hvert nytt prosjekt som skal opp der, skal bidra til stedets kvaliteter. Og bygg med kvalitet. Hvis man bygger i gjenreisningsbyen, så er det utrolig viktig at det som kommer opp forsterker kvalitetene som er der. Altså, det må berike området. Her ser vi en masterplan som viser hele fortetningspotensialet. Dere trenger ikke å tenke på kvadratmeter i denne sammenheng. Men her viser man et av arkitekttimene hvordan man artikulerer det utflytende sørsileiret ved å på en måte lage et innsnitt i vann, la fjorden komme inn, etablere grønn parktrad, slik at industriområdet som fortsatt skal virke med full kraft blir ett sted. Man lar alle næringsbyggene samles kompakt, slik at man kan la, dette her eksisterer jo allerede i Jektebyen, at man lar på en måte etablere en kvartalstruktur og på en måte får delt området inn i tre kvalitativt forskjellige zoner rundt et vannspeil og en park,
og forbindelse over til gjenreisningsbyen. Fordi det er kjempeviktig at de funksjonene som er her nede fortsatt er der. Det er kjempeviktig at de som bor på bygda kan kjøre inn og benytte seg av tjenester som er i sentrum. Men tenk så fint hvis de stopper her, parkerer bilen og tar seg en tur over og inn på torget og setter seg ned her og nyter de kvalitetene som er rundt omkring. Altså det må være mange muligheter for turer og sløyfer i nærmiljøet. Og her er bare et eksempel på, igjen på sørsida, hvor et arkitektteam har vist hvordan man kan fortette rundt amfi i praksis. Mer variert boligtilbud i sentrum. Det må være boliger for familier. Det må være ulike typologier, rekkehus, generasjonsboliger. Her har man kanskje vært litt vel fantasifull, men det viktigste er at man viser at det går an å sette sammen en sånn palett. Og dette ser jeg kanskje mer som naturlig på Sørsi-leire, hvor det på en måte er nybygg. Disse bygningene her passer ikke inn i gjenreisningsbyen. Og her Edith og Hodnekvam sitt tenkt ned på sørsida. Men her har man mulighet til å gi et helt nytt anslag og skape en moderne, attraktiv bydel for unge familier og folk som vil flytte og virke i Steinkjær. Prioriter grønn mobilitet. Det klassiske er jo at det er bilen først, og så til slutt fotgjenger og sykkel. Men nå ønsker man å snu det prinsippet på hodet. Og man kan også, for å komme dit, altså det er jo veldig drastisk, dette er jo kanskje liksom det som utløser mest parkering og biltrafikk, utløser jo veldig mye, men her kan man sette i gang med midlertidige prøvetiltak på ting, altså kampanjer for å fremme gåing og sykling, kan være veldig fint her, og da kan man også se hvordan det faktisk fungerer i praksis, uten at man nødvendigvis trenger å gjøre noen drastiske tiltak. Og også la det grønne komme inn i byen. Forbind alle teamene har på litt forskjellige steder, men som prinsipielt da, for gående, etablert gangbroer over sporområdet, etablert gangbro fra sørsileire til nordsileire, for at man nettopp skal kunne få sånne sløyfer og kunne gå rundt i hele området. Og ikke minst at man kan komme til hele sentrum med sykkel. Og kollektivtransport. Nå har jeg forstått det sånn at det kanskje ikke er så lett å få så mange bussavganger inn her som man har tenkt. Men det er i hvert fall noe som lett kan legges til rette for, og parallelloppdragene viser hvordan. Her er et eksempel på hvordan man kan tilrettelegge for grønn mobilitet i Kongens gate ved å utvide fortauene på sidene og gjøre kjørebanen smalere. Parkering for fremtiden. I dag så kan man parkere overalt på overflaten. Det er et utrolig arealsløsende måte å gjøre det på, samtidig som det ikke gir noe som helst tilbake til opplevelsen av byen. Det er mye bedre å lage strategiske parkeringshus, eller parkeringshubber, som teamen har kalt det. Og det har de kalt fordi at man kan gjøre, altså at de også fungerer som ladestasjoner for elsykler og elsparkesykler. Men altså prinsippet å få bort gateparkeringen og plassere dem på strategiske parkeringshus. Knutepunktet må bli en møteplass som knytter sørsida og sørsileire sammen. Og her har vi Asplan Viaks forslag, hvordan de har lagt det nye fylkeshuset her sammen med broen. Broen er jo allerede regulert inn. I går var det oppstartsmøte for regulering av dette området her. Nå har riktig nok i det forslaget ligger hotellet her og fylkeshuset her. Men det å få til et torg her, i dag er ikke dette her en hyggelig opplevelse å komme hit. Her kan man gjøre dette her til et flott byrom for alle byens innbyggere som blir
når man kommer ut fra togstasjonen, så får man en fin opplevelse og kobles på byen umiddelbart. Her ser dere samme rom ovenfra. Og det man kanskje kan gjøre noe først med, er jo da undergangen. Jeg var jo imponert over når jeg gikk ned til Amfi når jeg var her forrige gang på kvelden, fordi jeg skulle spise, så var det stengt her oppe, så jeg måtte ned dit da. Da tenkte jeg, jøss, de har jo allerede gjort det, det er ikke så verst dette her. Det er grønt areal, og man kommer ut i grønt areal på andre siden. Men her ser du hvordan det er tenkt åpnet opp enda mer, og la det grønne på en måte være det som binder tingene sammen. Her har Nordic laget en sykkelgangvei over sporområdet. Og det som bidrar til byliv må legges til byen. Det har jo dere skjønt. Det er nesten en selvfølge, men altså her ligger, peker man på alle sånne ting må legges inn i senterområdet, slik at du får den intensiteten av folk i byen som må til for å skape et byliv. Her har Kot og Hodnekvam foreslått en kulturfabrikk på nordsida. Og ja, dette viser i og for seg det samme. Koble byen til fjorden gjennom Sørsileira. Det er utrolig viktig, men det er jo langsiktig, et langsiktig grep. Og det er nettopp det å få etablert dette grøntdraget gjennom Sørsileira. Her ser man også hvordan det er jo også flomproblematikk i Steinkjer, hvordan man lar overflatevann renne og på en måte bli en attraksjon i seg selv i parken. Da kan man på en måte følge naturens gang og livspust gjennom årstidene. Dette er Asplan Viak sin. De har tatt et mye lengre snitt med fjorden inn. Det skaper jo, altså vann er jo også et byrom. De skaper et byrom som man kan være et mål, og hvor man kan, hvor de har foreslått badeplass og så videre, som et målpunkt for å komme seg gjennom parken og ned. Dette er parken til Asplan Viak, men det som er interessant er jo at alle tre teamene har kommet med det samme grepet her. Og det borger jo for en eller annen form for objektivitet i den grad det finnes. Og her ser dere fra stasjonsområdet igjen, med dette grønne som på en måte trekker deg ned og inn i området. Og da kan man jo også tenke seg at liksom ungdommen som henger på Amfi nå, kan da også plutselig begynne å henge ute i parken her. Altså man får på en måte folk ut av kjøpesenteret, men det skal selvfølgelig fortsatt brukes og være like suksessfullt som det er i dag. Også etablere denne strandpromenaden rundt det hele. Her er en visjon hvordan det kan være. Og ikke minst styrk kontakten mellom Sørsileire og Nordsileire. Når man først beveger seg rundt her, så er det fint å kunne gå turen og ta, fortsette over her, slik at du får denne sløyfen og komme inn her på torget igjen, ta seg en kaffe, gå videre ned Kongens gate. Altså, det er det som alltid er kjennetegnet. Hvis du skal ha et velfungerende, en arkade for eksempel, så må den binde sammen to. Altså, man må ikke bare forsvinne ut i intet, man må ha muligheten til å komme tilbake. Man må kunne sirkulere, det er nøkkelen. Galleri Oslo er jo eksempel på det motsatte. Det var bare en blindtarm fra Oslo S som gikk rett ut i intet, og det ble jo aldri brukt, alle forretningene i Kunk. For det var ingen som skulle, de måtte jo gå tilbake igjen samme vei. Så litt diskusjoner om hvor disse koblingene skal være. Elvebrua har Nordic kalt det. Ser fortsatt at den kan se ut sånn. Og her er Asplan Viak sin. Så avslutningsvis så er det jo da forskjellig vi har i denne rapporten, så står det jo forskjellig under hvert punkt så står det langsiktige og kortsiktige tiltak hvordan man skal nå målet. Og til slutt, bakerst i rapporten, så har de oppsummert
alle tiltakene og hvordan, hva som er langsiktig, hva som er kortsiktig. Men det som er viktig er at det må skje noe nå. Hvis man for eksempel ønsker å få til den transformasjonen av Sørsileire, så hvorfor ikke etablere en flytende bastu eller et eller annet som gjør at man får et målpunkt der, at man, folk begynner å bevege seg ned på en sånn foreløpig måte, som, slik at man begynner å bruke byrommene. Så dette parallelloppdraget, det har bare satt i gang en prosess. Vi er nå helt i begynnelsen, det er nå det starter, og det kan jo gå så mange forskjellige veier, men i hvert fall den visjonen som ligger der, tror jeg er utrolig viktig for alle å ha for øye, slik at man jobber mot det samme målet. Ja, takk for meg.